Det vi tar utgangspunkt i jo egentlig en posisjon hvor du sitter i midten og egentlig bare holder sånn. Ja, som de fleste av dere nå sikkert ser, så tar vi altså nattverdbildet. Men først så ville Bjarte ta noen private bilder. Faktisk, ja, det helt riktig. Og vi glade oss selv. Jo lenger ut på siden du kommer, jo mer fest blir det. Gøy på, ja. Ja, det er ingenting. Ja, det er ingenting.